Velkommen til en solnedgangsprat i Nerklubben her i Fjæra. Ja, det ble det i dag. Nå er det altså opplett imellom litt småregn i dag, og så sprang jeg ned i Fjæra, for jeg tenkte at nå skal jeg ta og kjøre denne litt spesialepisoden. Det er jo nesten det jeg har innimellom, føler jeg. Men det var litt viktig at denne skulle komme ut 1. juli, for det er jo en litt spesiell dag da for meg, Britt Strikkenerd. For da er jo det min tur i denne her podcasteren sin, Lapp. Bestafett. Og jeg regner med at de fleste har jo fått med seg den nå som ser på norske podkastere, at vi ulike podkastere skal designe en lapp i måneden på stafettvis da. Og sist måned så var det Hulder Hilde som hadde ansvaret, og hun hadde laget da Sjakk den lappen, som jeg da kalte Sjekk den lappen. Ja, men det er altså Sjakk den lappen. En kjempekul liten lapp som jeg selvsagt har laget. Skal vi se om vi finner den. Og da har jeg jo laget den. Jeg gjør det sånn at jeg lager jo en i bomull. Så her er liksom originalutgaven, og nå er det spørsmålet hvordan den ser den da i det her solnedgangen som plutselig kom. Det var liksom ikke sol, jeg tenkte det var perfekt lys å holde på å ta en liten film ned i Fjæra, men så fikk jeg jo da berika oss med en liten fantastisk solnedgang her i Fjæra. Og det er jo ikke lei meg for det, jeg elsker jo dem. Men det er litt vanskelig kanskje å finne ut i forhold til film da. Men jeg har jo bilder, så det skal jeg legge inn. Men her er altså bomullsutgaven av Sjakk den lappen av Hulder Hilde. Og så har jo jeg også bestemt meg for å lage et teppe i Rauma finullgarn i en farge, sant? Som er ganske sånn sensasjonelt for å være med. Jeg bruker jo som regel å ha et mer sånn fargesirkus. Men inspirert som jeg ble av venninna mi sitt sjal som bondekvinnelagen i Tresfjorden hadde laget, så fikk også jeg lyst til å gjøre det. Så da ble det denne her. Skal vi se om vi har rett vei. Det opp, sånn tror jeg det. Ja. Og det jeg måtte gjøre da for å ikke blokke en helt i hjel, for å si det mildt, det var at jeg måtte ta og strikke etter litt tips fra noen andre som også strikker ullteppet da, eller teppet da. Så tok vi den første mønsterraden, eller den andre mønsterraden, blir det da en gang til. Så det har også jeg gjort. Så da passer den inn i lappen som jeg også gjorde til Gunnis englestrikk sitt da. Så, ja. Når man har sånn OCD-hode, man skal ha akkurat likedan, og da gjorde jeg også noen endringer. At jeg vil ha den samme rillekanten, ikke perlestrikken som er i originalen i denne. Så da gjorde jeg det. Så inni her har jeg litt perlestrikk. Og når jeg var ferdig, så tenkte jeg det at jeg kunne jo faktisk da ha laget en perlestrikkrad oppe og nede, litt større enn hva jeg da gjorde egentlig. Da hadde jeg sluppet å ha hatt en ekstra av denne borden. Men nå ble det noe sånn da. Men den passer inn, og den skal bli en lapp nummer to da i det hele teppet mitt. Men så var det jo meg da som har ansvaret denne måneden, og jeg må bare si at det har vært en utrolig morsom prosess. Det er en artig utfordring å få det her og skulle designe en lapp. Det å holde på med, for meg var det i hvert fall det jeg valgte, å gjøre en lapp i strukturstrikk. Jeg får tusenvis av ideer, selvfølgelig så kan man jo også bla litt i litt sånn mønsterbøker jeg har, og så skal man mikse og matche. Jeg kommer jo ikke med noe som er revolusjonerende nytt, men jeg har jo matcha på min måte da. Og noen har jo kanskje gjettet hva titelen er, og det er jo en del som har trodd det at min lapp ville komme til å handle om enten sau eller maritimt. Nå sitter jeg jo da ganske maritimt i dag, så det kunne det jo ha vært. Men det er det ikke altså. Så den som har hørt godt etter i introen vil jo da kanskje kjenne igjen en sang eller en salme, er det jo egentlig, som stammer fra Sverige, og som heter «Den blomstertid nu kommer». Og i Sverige så vet jeg at den blir brukt veldig ofte på alle slags skoleavslutninger, og når det nærmer seg sankthans, tenker jeg, så er det den som blir brukt. Og for meg så er det liksom det ultimate sangen for at nå er det sommerferie og uendelig tid for fine sommerdager, som jeg elsker overalt på jord. Og da ble jeg altså inspirert til å lage en lapp som skulle minne oss om at nå er det sommertid og sommerdager, og den blomstertid nå kommer.
Så da ble min lapp, kanskje jeg har vist noen bilder av den introen nå da, noen film og sånn, den ble da på denne måten her. Så mange vil jo kanskje si at det her er jo et mønster som mange andre også har brukt, som kalles firkløveren, mens jeg har da blitt inspirert av tusenfryden, som jeg viser et bilde av her nå, som blomstrer ganske mye på en plass etter Titran, som jeg var nå i juni. Så dermed så måtte det bli litt tusenfryd inni denne her, den blomstertiden nå kommer, lappen min da. Og på siden her, så kan det, denne hullmønstret her som er på siden, det kan jo kanskje være litt sånn strå, blomsterstrå eller blomsterkrans da. Tenkte jeg at det kunne symbolisere. Utrolig artig å prøve seg på det her designet, og ble veldig fornøyd. Og, unnskyld, jeg har fått den prøvestrikka av min egen datter. Så hun strikka den i full fart, for hun er ikke kjent med å følge et sånt diagram, så tenker jeg hvis du følger det og greier å sjekke og skjønne det, så vil jeg tro at det skal være ok. Og det mente hun at det var. Hun fikk det i hvert fall til da. Og så er det artig å se denne strikkefastheten igjen da. For jeg må innrømme at jeg startet faktisk med en annen variant, som jeg var sikker på at det skulle bli, men da ble den kun alt for liten i forhold til malen, for min del i hvert fall, på det her teppet. Så da tenkte jeg, nei, jeg må gjøre noe annet, jeg må endre på det her, jeg må lage noe annet. Og det har også resultert i det at det har blitt en del forslag på kluta. Og jeg er jo veldig inspirert av Bitami sin klutalong. Det har jo vært en av mine store sommer... Ja, det er jo også et tegn på sommer, likedan som denne her sommersalmen. Så da har jeg jo alltid gått inn og vært med på Bitami sin sommeralong, sin klutalong, som hun har på sin gruppe på Facebook. Men i år, vet du, så har hun tatt seg en pause. Så da, når folk tar pause, vet du, da får jeg lyst til å bli vikar. Så dermed så tenkte jeg, siden jeg har laget så mange forslag på ulike kluter denne her i måneden, så kan jeg jo gi bort det mønstret gratis til alle. Og så kan jeg lage det som en sånn klutalong, i litt sånn vikar for Vitami da. Og hun vet ikke om det, det er bare noe jeg har lyst til, og det blir jo ikke på samme kvalitetsmåten som Vitami gjør, for det er jo high class, for å si det sånn. Men det er morsomt å leke seg, og sånne kluter er jo liksom akkurat nesten som en litt sånn prøvelapp på da, hvor man får prøvd ut ulike strukturer og teknikker, og det synes jeg er jo kjempemorsomt, og det var jo også en viktig læringsprosess for meg i min strikkereise. Vitami liksom gjorde at jeg ble kjent med helt nye teknikker som jeg ikke hadde prøvd før. Så kanskje er det noen som ser på meg, og som er ganske fersk, og sånn som Tale da, som er datteren min, som ikke har strikket så mye strukturer i strikk før, som synes det var ganske artig å prøve seg på denne varianten av teknikk da, i strikkeverden. Så det kan jo være noen andre også. Men for å få til å legge ut det her gratis, jeg legger det jo selvsagt da, i gruppa, eller Revelry-gruppa min, eller Revelry design-gruppa mi. Jeg har jo egne mønster, en egen design-gruppe, sant? Og så legger jeg ut der. Men jeg vet også at det er mange som ser på meg som ikke er på Revelry eller Instagram, men kanskje på Facebook. Og jeg har jo en side på Facebook, men der gikk det ikke an å legge ut filer. Så nå har jeg opprettet en gruppe på Facebook som heter Brit Strikkenærst Lille Kreative Hjørne. Og grunnen til at jeg ville ha en sånn gruppe, det er jo da for det første at jeg kan legge ut gratis mønster på filer der. Og så fant jeg ut at det kunne være en sånn felles inspirasjonskilde for både meg og dere. Jeg tenker jo da på alle dem som har prøvd villullgarnet mitt, og det å kunne dele hva dere har strikket med det, synes jeg jo kunne være kjempefint både for meg og andre, og kanskje noen har strikket designene mine. Men der vil jo også da den her sommerklutalongen eller samstrikken da ligge også selvsagt. Så nå er det ikke bare den her lappestafetten, det er denne her den blomstertiden du kommer som blir slept i dag da, 1. juli. Nå er det ikke i dag det for å sitte og ta det opptaket litt før, jukser litt grann. Men dere ser det her 1. juli. Den slippes i dag, og så vil det komme en ny klut i Facebook-gruppa mi. Og det er viktig å si at denne kluten her,
den ligger jo da til Gunn Irén, Gunnis Englestrikk. Hun har da lappestafetten, heter det mønstret, og da finner dere også min del nummer 3 i den mønsterdelen som kommer der. Så den her blir ikke lagt på Revlegruppa mi, den kommer til å ligge på Gunnis Englestrikk, men den blir lagt på Facebook-gruppa mi, Brit Strikkenærs lille kreative hjørne. Og det er vel sånn at da må du be om å bli medlem, og jeg tror faktisk du må gå inn på den lenka jeg kommer til å legge under her. Jeg er litt usikker på om du finner den i den her store Facebook-verden. Men det skal også være litt grupper for litt kreative krumspring, både la med meg og la med dere, tett og slett. Så jeg håper det kan bli en litt sånn annen, mer sånn aktiv gruppe da, enn den her Brie Strikkenær sin vanlige side, hvor jeg stort sett bare legger ut når jeg har lagt ut nye episoder på YouTube. Så det vil jo handle om villul, og det vil handle om mindre design, og det vil selvfølgelig komme podcast, og så litt sånn sammen med dere da, hva dere har kanskje blitt inspirert etter en podcast-episode, kanskje noen samstrikker som vi har, ideer som jeg spør etter, kan også svares på der. Så det skal vi i hvert fall prøve. Jeg er litt usikker på hvordan det gjøres helt, men vi forsøker. Hopper litt inn igjen, det ble en lite stopp der, men jeg tenkte liksom før jeg avslutter denne her lille episoden, så tenkte jeg å gå litt igjennom denne kluten da. Jeg viste jo litt hva det her betyr, de symbolene i denne her, den blomstertiden du kommer. Dette er altså lappen til tallet. Men så tenkte jeg at jeg skulle vise dere litt grann denne her teknikken som er på siden. Med den her blomsterkransen eller strå eller hva det nå skal symbolisere, så fikk jeg tale til å vise helt nøye hvordan den er. Først så tar du et kast, tar av den første maska som du skulle strikke en på neste pinne, ja, og strikker de to sammen, og så tar du den maska over. Det er tre masker som er liksom teknikken da, med å få den til å bli to feltet. Det håper jeg dere ser på den der lille instruksjonsvideoen jeg viser her nå da. Og jeg har jo da skrevet det med det her spesielle tegnet, og tre rett sammen, tror jeg det liksom jeg kaller det ellers også da. Ellers så er det jo den her løft-løft-strikk som brukes, som er på alle de her på siden, og så er det to sammen på den første, på den ene blomsteren her nå. Så det er litt sånn lys og mørkt her, men vi prøver å se det. Jeg håper dere i hvert fall forstår det her teknikken som jeg har beskrevet da i det her mønstret. Så vil jeg jo si at selv om jeg nå har tenkt å starte den her sommerklutsamstrikken på den her gruppa mi, så har jo bytta mi fortsatt tusenvis, for å si det sånn, gratismøster på hennes gruppe som heter Bytta mis designere for strikkere, tror jeg det kaller jeg, som skal til. Jeg hadde jo med boka mi her, tilfelle, ikke husker det, så jeg sier det helt riktig. Bytta mis design for strikkere. I hennes gruppe så ligger jo alle hennes kluter som hun har gitt ut gratis, som har vært en del av en sånn sommersamstrikk i ganske mange år. Så det er jo bare å gå inn der og boltre seg i gratismønster i forhold til sommersamstrikker for deg selv. Jeg vet at det er mange i den gruppa som i savn da, av at ikke Vitami i år skal ha klutesamstrikk, går inn og strikker, plukke seg ut sånne favorittkluter og lage sin egen lille sommersandstrikk. Men har du lyst på noen, ja, hva vil jeg si, nye da? Jeg håper jo, det kan jo hende at noen har funnet på det før, men jeg tror jo liksom at det her er for mine varianter av noen kluter, så kan du gå inn på den Facebook-gruppa mi da, vil du finne den, så heter det da Brit Strikkenærs lille kreative hjørne. Og da vil de komme ut første nå, 1. juli, så kommer det ut en ny en den 8. juli, og så kommer det en den 15. juli, og så den 22. juli, og kanskje litt usikker på om jeg får til den siste, den 5. da, den 29. juli. Og som sagt så vil jo det her skje mens jeg er på båttur også da, vet du. Så, og det er jo litt av grunnen til at jeg
blitt inspirert til å lage den her, være litt vikar da for bytta mi. For hun er jo nordifra, hun er jo fra en plass som vi har vært og besøkt mange ganger, og en gang var jeg jo så heldig å treffe henne der. Det ble ikke noe intervju med den gangen, men vi hadde en koselig, koselig prat på den fantastiske restauranten som er på Støtta, som hun kommer ifra. Jeg kan jo legge inn et lite bilde her av meg og bytta mi når vi møtes på Støtta. Så det er litt sånn tribute to bytta mi, og fordi hun har pause i år da, så jeg går inn som en liten sånn sommervikar og lager denne her sommerklutsamstikken, som ikke handler om lappestafetten i podcastverden, så derfor er det ikke sikkert at den blir helt sånn etter den malen. Ganske, kanskje blir den det, for jeg har lyst til å bruke dem inn i det teppet mitt, men vi får se. Det er i hvert fall muligheter å gjøre sånne varianter på det selv og da. Så håper jo at noen har lyst til å være med på det, og så håper jeg jo alle fortsetter å strikke i forhold til lappestafetten som vi podcasterne legger ut. Jeg aner ikke hvem som skal være i neste måned, det blir jo spennende å se. Og så vil jeg jo snart komme med en ordinær episode før jeg skal dra på båttur. Jeg skal bare klippe noen sauer først. Vi har vært litt sånn i venting på det. Været har vært sånn att og frem og hit og dit. Og så er det jo en slåttånd som må gjøres når det er mest mulig opphold. Og vi hadde jo besøk av en sønn her i helga som var, for at vi trodde vi skulle få til sauklipping. Det gikk ikke. Da var det for mye regn. Og for å sortere den ulla så er det dårlig med regn, for å si det sånn. Da bør det være tørt. Men jeg var så heldig at jeg fikk 3 sekker med ull ifra noen andre som har sauer her på Frøya. Så utenfor dem så fikk jeg sortert i hvert fall liksom første gang startet på liksom prosessen da, for en liten uke siden. Og det var herlig å begynne å kjenne på det, så jeg kan jo legge en liten film her hvor jeg står og koser meg med første ulla som jeg får dra inn. Og nå gleder jeg meg veldig da, for vi tror at neste uke så ser det ut som at det skal bli noen bra dager, så vi får ferdig den sauklippen, for det må vi jo ha før vi skal begynne på båttur. Og det er fortere vi blir ferdig med sauklippen, det er fort der kan vi dra på båttur, som denne gangen blir mot nord. Og det vil selvsagt bli laget noen sånne båtvlogger denne gangen her også. Og så vil det jo da selvfølgelig komme en liten sånn episode for hver ny klut jeg lager. Så da, jeg kommer jo til å fortelle enda litt mer om det her i denne ordinære episoden nå, da, som kommer i løpet av denne uka her, som vil bli da, det er jeg helt sikker på. Men som sagt, først skal jeg sende ut den her, sånn alle får komme seg i gang med første, altså den kluten i lappestafetten, og så skal vi snakkes etter hvert om det som skjer videre. Så gå inn på lenka, spør om å bli medlem i Brits lille kreative hjørne, så kan du bli med på litt fart og moro der. Det håper jeg virkelig. Og til så lenge, ha en god sommer fortsatt, og kos deg der du er. Håper du også har gode strikkedager innmellom sol og regn, som kan være nå midt på sommeren også. Vi snakkes!